Nei, den hele ventingen for å få perfect skin. Så jeg lurer på å kjøpe meg rifle. Ja, det går jo. Prøv det etterpå. Skal vi se. Bates. Sopp, altså. Ikke som jeg vet ennå. Mest sannsynlig etter hvert. Har så vidt scratch og surfacen selv, jeg, så jeg... har så mye å gjøre, at det... Sidequest, strangers og alt. Jeg liker ikke Roy. Det første jeg skal gjøre, hvis jeg ser han i en same session som meg, så kommer jeg til å bare ri ut etter han, ja. Så skal jeg hjemme meg i sumpen og vente på han. Det er et helvete å gå rundt med hest, så han kommer til å slite med å få tak i meg. Sumpen er drikkul, og det er et helvete med hest, så den kommer til å være rått i online hvis vi går etter folk. Ja, først så må vi jakte på dem, så løper vi til sumpen. Ja, den har jeg. Den ser min. En jævla god med carbine. Den er rå. Gjør du det? Jeg har fått med de double action greiene vi hadde i GT. Jeg har toan, jeg tror. Jep. Kom igjen da, fisk. Forresten, jeg fortsatte på det der gamet, vet du, hvor jeg sier. Ja. Å, herregud, jeg husker at du har slett så mye. Ja, så er jeg slett. Gjorde bra starten, gikk til helvete på slutten. Du var jo på meg i parkøren, så han sier han kom og tok igjen av børen, ja. Ja. Gjorde aldri bra. Mest sannsynlig. Færlig på om jeg skal stikke og fiske store fisk i stedet. Ja, får vi gjøre. Det gjør det ikke. South of... Der er det stor fisk. Bare litt trening, men så er den i gang. For det er bare løpende folk med hest. Ja, det er sant. Faen, jeg prøvde den der togskinnedritten, vet du. Nei. Jeg prøvde den togskinnedritten. Jeg legger den på togskinnet. Toget hadde jo akkurat gått, og så kom jo faen ikke noe tog. Og så måtte jeg jage jæveren, så jeg ble så irritert. Nei, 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 for faen, jeg landet på togskinnet. Så begynte han også å si noe stygt til meg. Gjorde han det? Skal jeg faen meg titte på igjen? Jeg bare kjørte hesten min langt unna, så bare kjørte jeg rett mot den og galopperte den ihjel. Ja, jeg har unnokket, men jeg har ikke lagt noe ennå. Jeg vil du. Det tror jeg nok. Jakting, ja. Jakting og... Rett og slett gjøre litt main mission og ranne. Ran tog. Ran tog er det beste du kan få på. Ranne tog. Ta på deg bandanaen, kjør opp mot tog, hoppa fra hesten din, og så raner du toget så fort som faen. Anbefaler å gå mot lokomotivfyren først. For ellers så stopper det jævla toget. Jo, du kan rane alle sammen.
trenger bare pistol. Det kommer så vidt folk, så lenge du... Det kommer cirka 4 eller 6 folk på toget som skyter etter deg. Men du må huske å ta lokomotivføren først, eller så stopper den toget, da kommer det bounty hunters. Da er det helvete løs. Jo. Jeg har den. Der skjer! Et skudd rett i panna! Jeg tok frem rifla i hodet, da tok jeg alligator. Det er nok. Men det er det første jeg har, så det... American alligator, perfect skin. Let's go! Den har jeg. Helt rå på toga. Se bare folk flyr, vet du. Det kommer til å være et helvete på online som jeg har lagt merke til, at de har tatt litt GTA-stil på det. Du kan få explosive bullets. Ikke online hvis vi ble skutt etter. Ja, men det er fortsatt jævlig da i online. Masse så jævla shitkids kommer med explosive kuler og har ikke noe annet. Håper det blir dyrt å kjøpe dem, eller lage dem. Jeg skal samle opp den som lager den. Ja, du kan oppgrede alt du kan bære. Den er statsen din. Du må jakte på dyr for perfect skin og sånn. Litt sånn Assassin's Creed-stil. Nei, du må oppgrede oss Pearson. Ja, det ja. Men han har den oppgraderingen da. Shit story. Trenger du ikke å betale for noe engang? Trenger ikke å betale for noe engang? Du får oppgrader, du får en holster til, tror jeg, hvis du gjør den. Jeg vet ikke. Ja. Tror jeg verber meg som 7 stykk nå, ja. Het Rambo. han lager bare satchel, upgrade holster og sånn gjør du på... Trapperen er litt av hvert. Ja, det får du også i hvis du gjør kjøper ting i City, eller... campen din. Rett og slett på siste side så er det sånn letter working tools, koster $180. Ja. Stikk og jakter en tog. Gjør alt du kan for å oppgradere campen din. Det hjelper som helvete. Både questing, du får mer ting å gjøre, pluss campen er bedre på nivå, liksom. Og du får alt. Jupp. Faen han, Pearson. Jeg liker han til bishene på spillet. Skulle vi fant noen katter. Ulven er kul. Ja. Jeg har skuttet bare den, dessverre han. Var det like godt for deg som det var for han? Var det like godt for deg som det var for den? Det er en superdrit vi har her. Ja. Stum. Er du her?
Rått. Det går også. Du får også det da, også hvis du gjør på fuckings villagen din. Mat og ammunition og alt for det gratis. Ja, det er litt fint. Ja, det er litt tett. Det er bedre når du må faktisk dra og hente dem. Det som jeg gjør nå, henter alle. Perfect har vært mye. Jævla mye. Ja, men det gjør de ikke med bu. Det er sant, de kommer fort tilbake. Her er det faktisk bilen. Jeg rydder jævlig et rådyr faktisk. Sopp altså. Her rydder du hardt. Det minner meg på at jeg må sjekke om det er noe stall i nærheten her. Det burde det være. Taylor. Ja, kan du sjekke den? Bounty poster, jeg gir faen i den. Stable, det skal jeg. Skal jeg bytte hest? Jeg er redd for å miste hesten min. Han ble for glad inn. Digger den store hesten, altså. El Diablo. Ja, men det er bare for den kuleste jeg har hatt ever. El Diablo, liksom. Er det jeg kalte den? Ta en sigarett, så får du fort. Ja, Cuban sigar er godt. That's the real shit. Jeg er litt usikker, tror ikke det. Du vet at vi har det i Sverige i hvert fall. Jeg pleier. Vi har det, hør det sånn ut. Vi har det i Sverige i hvert fall, for jeg pleier å kjøpe to stykker til en til meg og en til Stefan min. Hesteskinn? Det vet jeg ikke, jeg har aldri prøvd å skinne en hest, jeg. Jeg har aldri prøvd det, kjøp på. Du kan jo bare med deg shitload av skinn på samme tid, bare ikke det sånn store. Du kan få med deg en hesteskin eventuelt, så tar du med deg masse små, selv du har på samme tid. Du har $100-ish på en kort tur. Det vet jeg ikke. Det har jeg ikke sjekket. Jeg må ha cash, jeg kan oppgradere revolverne mine. Kom ned! Kanskje jeg skal ut og finne meg villhest i stedet. Så får du kjøpe. Skal gå og selge de hestene her, og skal jeg finne meg villest. Stay off the land. Fucking niggers. Negroes and shit. Helvetes hest. Hvor høy speed har du på den lille hesten din? Jeg tipper du kan makse den ut hvis du fikser de tingene på salen din, på en stall. Ri hest, du skal få deg en pause, så fort vi kommer til byen.
Lurer på om du finner en større hest enn meg. Flamingo! Nei, drette meg ut. Jeg skulle skyte flamingo rett til planen, så greide jeg å treffe en centimeter over som skjøt forbi. Hei, ja. Fått her i min en gang. Å, ble det masse grep av deg. Pringles og shit. Å, faen. Har du vært hos legen og fikk seg sånne allergi-tabletter? Nei, ikke allergi, sorry, surra. Jeg mener jo selvfølgelig den andre. Antibiotika, vet du. Starter på A, begge to. Jo, tror jeg. Du får antibiotika for det. Det er det jeg fikk, mener Brunkert. Ja, det gjør det, men det går mye fortere med antibiotika. Bare pisse stinker. Skal. Ja, det kan du være så god. Å, tog! Det er veldig, veldig sant. Godt jeg har sjelt har brukt antibiotika. Det er kos. El Diablo. Å fy faen, du har vært mye El Diablo. $26. God Espen, vet du. Jeg skal faen ikke selge El Diablo. Fuck off. OK! Sure, we'll swap them for you. Ja, den donken der var mye kjøpere, ja. Kan man si. På acceleration og alt. Ja. Nei, men da... Har du fått en ny sader? Hæ? Var det en vits, jeg? Kos. Sånn. Kjappeste hesten jeg fant. Nei, jeg hører det. Jeg skal teste hvor kjapt den hesten her er. Ja. Ja. Slet du? Soppa, sånn. Disgusting! Ah, det ble kos. Åh. Uff, uff. Nå røsker jeg i buksa. Nå røsker jeg i buksa, vet du. Ah, det ble godt. Nei, eller jo, jeg tar i vannet når jeg fisker, men ikke som jeg har skutt på. Åh. Ja, stranger. Ja, får ta en stranger. Howdy, stranger. How are you doing? Excuse me, sir. Can I bother you for a minute of your time? Player, men for... Fordi man kan få mye ting, man kan få gratis våpen og shit innimellom. We could really use your support to improve the lives of our veterans and their families. Nei. Huh.
Jeg visste ikke jeg kunne drite engang. Jupp. Hvordan faen kom man seg inn her, da? Da er borte over det. Hei, Kefa! Det kan være han kan ødelegge skidet sitt på den måten hvis han kødder. Hei. Ikke faen. Jeg ble nettopp ranet, han gikk forbi meg og dulta borte meg, så ranet han meg. Helvetes kukk. Au, kick your ass. 92 cent, men det er jo faen meg 92 cent når jeg er blakk. Hei. Au, kick your ass. Fuck you. Ja, fikk tak i den. Tok pengene mine, så slå jeg til den sånne joma. Helvetes kutt. Er jeg blakk, så er jeg blakk. Faen. Jeg burde for faen ikke holde på sånne. Taylor, show me a catalog. Nei. Eller jo, faktisk. Dette er du. Turkey! Det er det man burde gjøre. Next page. I only stock the best in my shop. Buy from me, and you'll never be disappointed. Har du ikke noe ordentlig jakker her, da? I don't think so. You got nothing I want. Get out of here. No problem at all. If you change your mind, it'll be here with you. Skal vi se, kanskje jeg får ta en bounty eller lov for cash. Bo, bitch! Det er kos. Digger Tornevær. Tornevær er en. Beste. Kom, nei? Kom her? Fett. Men det hadde vært jævla fett. Hvem vet, det kan henne skje. Det kan skje. Brått så slår den ned. Spillet skal være realistisk og alt. Full pakke. Hvem vet. Who knows? Donkey! Det har vært awesome. Inspekt. Hva er prisen på deg? Det etter hvert. Det er masse forskjellige challenges og sånn, så... Ja. Det var en stim. Jaha. Også kan det bli påskin. Også kan det bli påskin.
Faen er den her fisken? Ja. Det blir vanskelig på å spille her. Å, helvete. Nei, hesten driter en dør, faktisk. Jeg har kalt den Donkey. Donkey! Gratis hest. Er det gratis hest? Den er kjapp. Nei. Ikke som den andre gode. Det er koser rett i trøna. I like killing people. Fuck you, Mickey, man. The history of the region and, I ain't the one to speak to. Try Master Buck. Think he's down there by the wood store. Echoes. Det burde gjøre, for da får du mer stammen her oppe på hesten, og kan den løpe fortere også. Mye gode med å være snill med hesten. Finn er en hest du liker, altså. Den passer ikke godt, da. Vi får ikke mange travelingmenn her. Pluss å høre eleven får jo bedre ting for, da. Don't worry, your secret's safe with me. What secret? I got a secret of my own. Are you secretly normal? Excuse me? Thing is, I don't care if you kill the whole lot of us and the Braithwaites. I don't want to kill anyone. I love her, you know. Huh? Penelope. But it's impossible. Love tends to be complicated. Kill it! Braithwaite. I'm Bo Gray, son of Tavish Gray, nephew of Lee Gray, the sheriff, grandson of old Murdo Gray. We Grays have been loyal to the state and murderers to the Braithwaites for so long now, no one can even quite explain why. Beyond blind loyalty and stupidity. I'm supposed to be loyal to someone. Shoot me, the planet. Like a woman from the future. She's like... Oh, Mickey, you're doing it. Yeah, you can for good, though. You just come to post and treff him. I don't want to get involved. Gang fugitive. Seems unseemly. I'll pay. I've got money. We Grays, we've always got money. No brains mind, but money. Kommer rett an posten treffer han, tror jeg, for jeg fikk perfect av å skyte alligatoren midt i planet med rifle. Take her this letter and this bracelet, please. Etterpå skal jeg legge meg mat. Jeg må ha frokost. Eller...